Ele só rouba o árbol. Ah, como? Under. Chegou lá! Pedro, passa uma galera. Har vi sjekka stort sett? Det er du som hopper rundt her, så. Det er ikke noe her, nei. Hvis de har sett av flagget, så... Hey, Zahidi. There's nothing up here but monsters and insurgents, right? Why even bother fighting over these rocks? Because of that tower. You understand why we built it, right? It was our last hope, our Hail Mary to find that signal. But it never worked. There was always too much anomaly interference, and without the frequency, it was impossible to track down. The insurgents eventually captured the tower, slaughtered everyone, not even knowing what it was for. This mountain could have been what finally brought us together. Instead, it led to more disappointment. And after all that, you're still trying. Why? Because... we have to. There's some notes here. How you come from? Det er riktig å ta, så er det ut til. Åh, ble litt stille. She's talking long. Sorry.
bin verschrott. Sie sehen gerade kommen im Kätzchen. Wow. Ah! Wir haben es getrocknet. Jeg gikk ned i det jeg drepte den med det brytet, egentlig. Så det var jo... Husk. Av! Observe? Hva? Åh, fy til helvete! Ja, beklager. Jeg holdt opp på det. Åh, ja, ja, ja. Det var jo dårlig. What do we have here? Hey, that side mission at the point. Oh, she's done. Oh, the zipper. Gebruik van grenet. Ah, nere! Faen, kom dem fra! Det er klart meg. Oh,
hard. Yeah, I'm gonna spin another. Before we go to the top. Oh, we're gonna. Hva skjer? Igjen? Nei, hva? Jeg datte igjennom kartet. Ja, men jeg døde jo ikke. Nei, men jeg datte igjennom kartet, så da lurte jeg dem til deg. Det er en mekanisme for ikke å lure til. Så det er buggy dritt. Ja! Ender. Jeg er for ivrig. Ja, jeg har fått det på det for deg. Den er igjen. Håret mitt. Okay. Ja, det der var litt mer deg, for der ble du litt mer offensiv. Ja, jeg ble for ivrig. Jeg vet. Synes veldig godt. Faen. Spenger. Du hadde banen den der slå på deg, vet du hva der? Nope. Kapp deg der rett innan sånn. Jeg fikk ikke se diskret av spillet mitt avslutt av seg. Typisk. Ja.
Onlar hep bu. Aa nere? Nere nere nere? Ja, fuck off. Ah, greit. Hva gjør du helt oppe på toppen der, ja? Midt i den klinga? Ja, det var ikke helt annet. Jeg brukte den der hoppegangen, så valgte den target så lengst mulig unna. Åh, jeg fikk ha. Det var ikke så fucker som meg, samt da. Oj, damn. Vad är det som är? Fuck! Fattar jag inte. Det är ett halvt Terminator. Ah, nere! Ja. Jeg har brukt resen min. Jeg vil ikke gjøre noe med å holde meg nå. Kontrollen er jævlig også, eller? Nei. Det er galt, altså. Det er noe her inne som får kontroll med en turist, da. Har vi litt bugget, da? Hva er du? Hva er det? Kom igjen. Hva er det? Lurer på hvordan jeg faen klarte meg der inne, ja. Altså, fy faen, det var... Det var ekstremt. Hva er det? Hoppe over, hva kan du ikke gjøre det mye en gang da? Han må slette ikke det. Jeg dukte feil kraft. Hold on, I'll cut through to put up. Faen! Jeg rakk ikke. Jeg var for treg. Faen! Så gir det løft i huset ditt, da. Traff jeg ikke! Det är inte så mycket att hitta.
treffe der? Jeg tror ikke det, tror jeg. Pass. Ja, jeg trengte kanskje å fikse det skulle vise seg, og... Ah, ja. Jeg så den ringen, sykehuset da. Nere! Faen! Jeg har motor, eller? Clear for now. Better move out before they regroup. Oh, she's turning it. Ah, oh, they're stuck. Oh. Jeg ser ikke ut som det nå, da. Did no one ever try flying over the anomaly? Of course they tried. I mean, back in the day when we had things that could fly. And they dropped like a rock when their electronics flatlined. There is no such thing as over the anomaly, or under, or around. There's just dive for cover in the mud and pray you survive. Dunham, I'm in sight of the radio tower. Have your people ready to grab that cable car and send Zahidi over. Waiting on your word, Altered. Da blir det glass på uten. Åh, shit. Alt uten ble trygget. Jeg vet ikke hva jeg skulle ha, så har jeg aldri gjort det. Hvor er det? Nei, bare gjør det. Faen, er det for så ikke gøy han der da?
han har sånn på ryggen, du får se for deg på ryggen. Det var en stort område, så her må det være han og vel. Virker ikke sånn egentlig. Virker veldig tomt. Mm. Jeg fant collectible her oppe. Helt. Der oppe? Ja, du gikk forbi det. Jeg så ikke at det var noe inn der. Nei. Notes. Interesting. Ja, men da vi ved tårnet. Collectible her også. Some kind of writing. Ok. Ingenting mer, nei. Ja. Captain, I've freed the cable car. You accept I said for gold at 2 meters on. Outrider, if your frequency really works, if that radio tower leads us to the signal, if we can contact the Flores, needless to say, this can change everything. One step at a time, Doc. Let's just get you over here in one piece. Yes. That would be nice. Hold it. The signal. That's... No, we're too far away. There's too much interference from the anomaly to the coordinates, but I have a direction. God damn it. What is it? It's either in the forest or somewhere beyond. What aren't you telling me? Nobody's ever come back alive from the forest. Yeah, figured you were gonna say something like that. Listen. Do you hear that? Something's under the signal. Is that a voice? Whatever it is, let's not keep it waiting. Jakob, prepare the truck. We're heading towards the forest. Oh, the forest? Of course. Driving into savage, uncharted territory and breathing a fungus that liquefies your organs was on my list of things to do today. You know, if I had a fucking nickel for every time... Maybe we switch the radio off for a little while.